Jeg tror det, i hvert fall nå. Jeg skal sjekke nå. Veldig fort. Hei, vent da, vent, vent, vent. Ja, men jeg tror ikke jeg får opp lyd. Ja. Hei, vent da, vent, vent. Nei, jeg har opp lyd. Den er litt etter da, men jeg streamer nå. Ja, ok. Hei, vent da, vent. Nei, jeg har opp lyd. Den er litt etter da, men jeg streamer nå. Ja, ja, ok. Håkon invitet meg, men... Kan du ikke? FTV underslik beast? Ja. Jeg skal bare si noe til Håkon. Håkon! Sjekk YouTube, jeg streamer live, ok? Ok, gå. FTV Beast på YouTube. Sånn. Skal du være med, Marius? Ja. Jeg joiner deg, jeg joiner deg. Håkon streamet for 1 minutt siden. Ok. Litt av duos. Nå favorittskinnet mitt er dette. Det er ganske fint. Jeg synes Raven er litt kult, men... Altså, det er ikke stygt, men liksom øynene ser litt rarere ut. Det er da fett. Recon Specialist, det er heftig da. Det er sykt heftig. Ja, jeg kommer nok til å streame til en god stund i kveld. Eller ikke i kveld, men etterpå. Bare... Ja, ja, selvfølgelig. La han være konge, du. Det er bra, det. Er det retail? Hei, Didrik. Nei, god del som sikker litt. Jeg gjør det. Jeg streamer live nå, altså. Jeg dør. Ja. Han er 90, tror jeg. Nei, 10 HP. Han healer, han healer. Det er det, jeg liker ikke det skinnet hans, men... Jeg tror det er et av de nye, jeg husker søren hva det heter. Han kan ha 100 HP nå. Han kommer ned, han kommer ned. Han skal finishe. Nice. Vanskelig å ta noen med en AR.
Sjekk streamen av hvor mange ser på. To stykker. Det er ikke dårlig. Ja. Jeg kan skrive det i chatten. Det er YouTube-en. Jeg pusher, jeg pusher. Gå inn på siden. Det var nice. Ja. Jeg tar den tacken. Kan jeg, du har vel ikke tilfeldigvis litt shotgun ammo? Takk. Jeg kunne blitt med hvis jeg bodde like ved, men... Epler. Jeg bare sjekker de husene her. De så endelig ut da ut. Åh, hva er den der for noe? Jeg liker ikke den der med need meds og alt sånt. Den er litt sånn stygg. Åja. Oh, and slurp. Nice. Fuck. Oh, yeah, jeg tar den gjerne. Ja, vi sånn halvveis utenfor. Det går nok fint, men... Hvor var den bolten du sa? Ned her. Ja, det har jeg med dobbeltpumpe. Ja, hvor var bolten? Jeg så den ikke. Er jeg blind? Nei, jeg ser den ikke. Er det glitch, eller? Den er inne, kanskje? Åja. Ja, jeg er blind, ass. Nei, fuck. Jeg er sånn. Altså, jeg liker. Åh, la oss ta den. Det er mange, det er to. En ute, en inne. Skal vi ta med en? Ja. Stormen begynner å komme inn. Hæ? Ok. Hvor da? Ok, kan du hente shoppingkarten? Nice, jeg bare drikker to. Seri. Nei! Sånn.
Kjør, da! Nå. Jeg har bandasjer, det går fint. Så hva syns du om hva streamfolk, hva burde vi gjøre? Så jeg sjekker kommentarer. Håkon, hvis du fortsatt ser på, så spiller jeg med en som heter Marius. Hvis du lurer. Han er ganske god, ja. Så er det han andre her, det er Didrik. Han fra leirskolen, husker du kanskje? Han er også ganske god. Ja. Tusen takk, ja. Så det er de jeg spiller med, Håkon. Håkon, skal du bade i dag? Skriv ned i kommentarfeltet. Ei, det er tre i divoten! The fuck? Har ikke sett det, ja. Nei. Det går så mye saktere fordi jeg er så tung i rumpa, vet du. Jo, bare se på den. Den er stor. Jeg skal ha litt metall, jeg. Jeg skal ha en sånn... hva enn det heter. Jeg vet ikke hva det kalles. Vent en time. Ok. Kan jeg sjekke streamen da? Hva som skjer på? Ta shopping cart race. Tror... Ok, hvis vi finner den så kan vi ta det, Håkon. Og, ok. Ja, hvis vi finner den til Håkon så skal vi ta det, ok? Jeg lover. Kanskje. Skal vi gå gjennom tiltet og se om det er noen der? Ja, vent da. Jeg bygger opp. Jeg bygger opp. Jeg hører en LMG. Å, der nede her. Ok, jeg suger. Jeg suger. En... Nei, ok, jeg suger på bygget. Det er medkit her. Oi, han hadde fama, ass. That's mine. Hva skal jeg ta med? Ok, hva er her da? Jeg går den i stedet. Den ligger her oppe. Ok, jeg sugde nå. Kan du carry minis? Ah, ok, skal jeg droppe, hva dropper jeg? Ja, jeg joiner. Ah, ok, jeg tar, det er to medkits, men, ja, vi tar det. Sitt på. Takk. Ok, jeg sjekker kommentarer. Åh, jeg må bygge. Må jeg, der, nå. Jeg holder den. Skal vi ta den kista? Jeg tar den, ja. Hunting rifle. Den skal jeg ha. Jeg vil ha busk nede. Åh. Det er folk rett foran oss. Skal vi kjøre oppover her? Ok, vent da. Nei. Kjør opp der, kjør opp der. Jeg sa jeg er for tung. Åh, åh. Ok, det var close.
Tok de to? Hvilket fjell? North. Og der, ja! Ok, jeg tror... Skal vi ta med minis, eller? Skal jeg ta med minis? Vet du hva? Droppe minis for... Hæ? Ok, det er én mini, da. De tar vi. Nei, det er ikke vits. Åh, jeg greide ikke. Jeg glemte å crouche. Ok, de har stikker. Jeg sitter på, ja. Ja, folkens, hvis dere lurer, dette er min personlige taxisjåfør nede, da. Jeg tuller. Nei, han er ikke det. Ok, vi har 6 kills. Dette er en nice runde. High ground på det fjellet hadde vært litt chill, men jeg tror ikke vi kommer opp. Åh! Åh! Var det nærme, egentlig? Hvor karten? Hvor karten? Den forsvant! Åh! Bare kjør uten meg. Må endre til rekkele. Ok, nice. Du har flipping 60, ikke sant? Ja, la oss ha noen fete trickshots etterpå. De er der. Åh, ikke hadde ikke han bygget den. Hitta 1,50. Åh, bak oss, rett over oss. Dæven. Det er to seere. Dette er faktisk bra. Jeg skal bare shoutout til Nils for å lære meg hvordan man brukte den appen. Jeg tror de tok shoppingkarten vår, så ødela den. Ok, bare chill litt mens du har god tid. Jeg bare chiller den her nede. Hvis han, du tar dem nå, da skal jeg begynne å le, ok? Det lover jeg deg. Så vi begynte i retail og kom helt opp hit. Ok, du har ikke så god tid på deg lenger. Det går fint. Og du kan... Ja, du rekker det. De bygger tårn ved siden av, da. Men du tar dem, jeg vedder. Det går fint. Jeg vedder på at du tar dem. Gå ned til liket mitt, jeg har masse. Jeg var over deg.
Doff. Es que sos tiguno. Baktay. Hele overdayım orada. Det er det, vet du. Ja, Didrik, skal du være med? Inviter Jeg tar på try hard skin. Invita meg, men han burde skjønne at jeg streamer ennå. Herregud. Det, vent da. Ja, han kom, ja. Ja. Håkon, Discord, ok? Ja. Nei, vent, du klarer ikke å komme i Discord, det er sant. Skal jeg linke deg, Mario? Ja, du ser på den, ja. Ja, trykk ready da, Håkon. Trykk ready. Nei, han er 05. Han er, går i klassa mi. Hva er oisa nå, da? Jeg liker hvordan alle går med Reaper, og så kommer han med den. Han hadde ikke Battle Pass forrige season. Han streamer mer enn meg, da. Men jeg streamer ikke mye. Favorittdansen min, hvor er den da? Ja. Oi, shit. Hæ? Skal vi gå rett for pleasant, eller? Ja. Og contented. Har du webcam? Ja. Nei, fordi det er sånn noe som heter send direkte, og da kommer det til å komme sånn avslutt, da. Nå må du ha noen sånn streamerkode fra YouTube og linke den til OBS som jeg bruker da, til å streame med. Ja, det er litt sånn basic, men den taggen er min. Hva skjer med tacticals da? Det er to grønne her. Det er ikke normalt. Oh, nice. Håkon elsker blå AR. Oh! Jeg er så død! Han er bom! Han bomma på... Jeg skal bare le hvordan han døde. Han bomma. Nei, sier du det? Jeg er liksom... Oh, nice. Bolt. Jeg så han ikke, han fyren som tok meg. Hvem av dere har 1 HP? Fordi på liksom på skjermen min står at alle har 1 HP unntatt Didrik.
Jeg må bare skrive noe på statusen, jeg. Instagram. Hvilket tastatur har jeg på nå? Jeg tror jeg har på engelsk tastatur, ja. Men derfor jeg ikke skjønte noe. Da skal vi ha sånn, da. Han er litt tiltet. Du vet, og det er noe mega, tror jeg. Nei, det var det kanskje ikke. Det så ut som. Du vet, skal vi bare leave Discord og snakke gamechat? Ja, no shit, Håkon. Fem meter, da, herregud. Bak deg, bak deg! Den har dere. Åh, nice, gutta! Jævlig bra. Og jeg banna, ups. Beklager alle sammen. Ikke meningen. Ok. Det var en trio-squad, det. Skal vi droppe Discord og snakke gamechat, eller? Nei, men vi kan jo ta av sånn der autotalk, da. Ja, da lever jeg Discord. Vi skal snakke gamechat nå. For alle som ikke vet det, du gjør trykk på lyd, og så push the talk on. Vi gjør det nå, Håkon. Fordi... Du kan ikke være med i den Discord-kanalen vår, sorry. Åh, nice. Nå er jetpack, ja. Jo, alle sammen som ser på, hva syns du om jetpack? Jeg sa at de som ser på. Men det kan jeg sjekke, jeg tror jeg to... Oi, fuck, hva gjorde jeg nå da? Det her. Jeg har to, jeg. Ok, alle sammen, dette. Jeg har fortsatt to. Ok, så alle sammen, dette er Heavy Bear Gaming. Han er norsk. Åh! Jeg hører meg selv. Åh, kom igjen. Quick scope! Åh, nesten. Nå, han da vil. Ja, jeg vet det er sånn det er litt etter, vet du. Det er alltid på streams. Du kan ikke ha en stream liksom med en gang, liksom. Direkte. Dere må få noen sånne syke kills med shopping card. Det er egentlig dritheftig. Ja. Det er beer. Nei, det er bear. Ikke beer. For det er alle som ser på, altså. Vil dere ha noe shoutout til noen, eller? Nei. Nei, det er selvfølgelig lov. Ok. Ok. Åh! 204, det er... Liksom stopper opp på ett sekund, og så skal han bygge den andre veggen. Neida. Nei, nei, nei.
Kom igjen. Det er så heftig, for du kan liksom marke den selv om du er daua. Hvis dere skjønner, så er ikke jeg... Ja, du kan det. Akkurat jeg er ikke den type... Kan du ikke? Kanskje fordi du har PlayStation, hvem vet? Selv om du ikke skal ha så mye å si, men... Ja, sånn var det på meg, ja. Det er glitch. Nede, da. Blir du med å spille sammen etterpå? Åja, ja. Ja, det kan vi sikkert håpe ned, da. Jeg sjekker han ikke. Hvis de vinner nå, så fikk jeg gratis vinn. Det er ganske heftig. Ah, men jeg må stikke snart, for jeg skal bade. Search a treasure map, finding greasy grove. Ja, for eksempel den bussen. I hvert fall den bussen der, den burde være lov. Det må være lov. Håkon streamer Need for Speed. Det er så heftig, du får ikke fall damage av det. Rett foran dere. Sånn er livet, gutta. Hey, yo, skal vi spille Splits? Marius, skal vi joine dere Blitz? Jeg må bytte til mitt normale skin, da er jeg bedre. Nei, for du trykker... Det er sånn når du trykker unready, vet du. Det er stygt. Jeg vet det. Lollipopper. Du kan si LOL i popper. New shopping cards. 4 play race plus C4 card. Yo, du, yo. Put C4 på en shopping card. Raptorne da. Du har det jo. Ja, takk. Noen i klassen sier at det er stygt, og da blir jeg fornærmet. Nysj. Den der var grov. Ok, jeg suger på bygging. Hva? Hva styr? Johnny, her. Jeg dropper klubben, jeg. Nei, vet du hva, jeg vet du.
Alle ser jo på det, Håkon. Det er litt stygt vær nå, men alle sammen, det stedet her, det er egentlig veldig bra. Ok, dette blir sykt. Jeg hater egentlig å være i klubben. Nei, ikke la han dø. Det der var for mine teammates. Det er bare fordi jeg streamer. Hysj, Håkon. Du skal i hvert fall ikke klage. Må ha tråd. Det var den dårligste runden vi hadde. Ja. Vet du hva, jeg tror jeg må stikke og snart, men ikke ennå. Ok. Kan vi gå Discord, for jeg greier virkelig ikke denne gamechatten. For det suser i hodet på meg. Gitt. Jeg har ikke deg på Discord. Nei, ikke nå lenger. Nei, ikke. Nei, var du som ble sur på meg? Nei, jeg får jo incoming call her. Hei, right. Hva heter du på Discord, Håkon? Ah, vent da. Du er jo. Du er, add friend. Jeg bare inviter han til FTV. Nei, det gidder jeg ikke. Håkon, jeg har spurt deg. Ja, han heter Saksland. Jeg la deg til en gruppe, Håkon. Du er i en gruppe, Håkon. Nei, nå går du av gamechat. Tusen takk. Så kan vi trykke ready og prøve å vinne. Skal vi se hvor mange som ser på to? Jeg skal ta på tryhard-skinne. Dette er jo det beste skinnet, ikke sant, Marius?
Raptor! Ja, men da. Hvis alle går fullt, da går jeg. Hva skjer? Jeg ble jo... Jeg ble kicka for alle. Da, hvor... Nei, ja. Ah, jeg og Håkon vil jo ta bare en... Nei, ok, vi venter, vi venter. Nå tar jeg på try hard outfit. Ja, også, hvorfor er det ikke noe... Er det egentlig noe Black Vector... pickaxe? Liksom, ja. Eliteagent. Hvem da? Med blyant? Nei. Og vent, den der som spade på en måte. Var det ikke icebreaker, men en spade? Nei, ikke heller. Så jeg googler det. Black Vector set. Ja, det er en spade, ja. Den er grønn. Alle sammen, vil dere se mine stats? Null solo wins, bare andre plasser og alt sånn. 4 wins på duo og 23 på squad. Skal vi invite... Å, oh, Jon! Jon er online, da. Jon? Du kjenner ikke Jon, Håkon. Han heter Jon Halvor. Nei, jeg kaller han for Søvn John. Tilsammen? Jeg har... Åh, fuck, jeg skal ikke på replay. Pile wins på duo, Det blir 27, blir det ikke? Ja, på duos. Åh, ja. Hei, Frida! Gjør du å lukke døra der? Takk! Beklager alle seere, dette er søsteren min. Hvor er det rate? Ikke lekk Emilio nå! Altså, han er... Du har ikke sett han en gang. Da. Jeg legger han til på Discord. Discord, Magnus! Hvor er han da? Kongen! Har du ikke hørt om kongen før? Ikke Teams of 20, vel? Ok. Ja. Ah. Magnus, skal du være med? Magnus. Så kan han bli med, for han svarte ikke på Discord heller. Ja, bare kick han, Håkon. Du er partyleder. Åja. Ja, men det er ok. Hvilken da? Greasy Grove? Ja, du sender live på de der. De der er livestreams, de du sender der. Alt du har lagt... Alle Fortnite-videoene du har lagt ut på Need for Speed, det er live. Ja, jeg vet det, jeg vet det. Men da står det også sånn der strømmet... for så lenge siden. Oi, se på bussen her, da! Jeg har ikke spilt den enda, jeg. Åh,
Nei. Har ikke gødd. Du joiner og går LMG challenge. Den er blå da, altså. Vil du lagge i talk? Det er så sørne. Ok. Åh, jeg har 489 wood i lobbyen. Jeg hører houseparty nå, vet du. Du, retail, Håkon, er ikke så bra. Flush Factory går, ja. Det... Som alle er på... Alle joiner meg, ja. Men jeg kan ikke... Jo, det kan jeg. Og da er det en grønn tack eller grønn pumpe, og jeg går for den. Hei, Reggie. Jeg hater de der. Jetpack med en gang, ja. Det er folk. Jeg er ganske sikker på at det er folk i flush. Tror jeg, hør. Legendary Scar, ja. Med hva da? Jeg har... Ja, jeg ser på eventuelt mitt, eller på shieldet mitt, du. Ikke... Ikke ta den... Jeg stacker minis. Kan jeg få minis av Håkon? Håkon, jeg kan stacke dem. Jeg har fire alt. Ja. Så er Legendary Scar. Blå pumpe, blå pumpe! Nei, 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 nei! Jeg trenger! Jeg vil ikke ha sniper. Jo, det vil jeg. Jeg har grønn. Det går fint. Tusen takk, ellers. Jo, jo, kan du ta to store shields? Kan du ta to store shields? To big shields der. Hvis du kan ta det. Nei, han fikk impuls. Dette ble ikke trygt. Jeg tuller. Jeg kan kjøre deg. Jeg kan kjøre deg. Etter vi har luta hele factoryen. Jeg har lyst på en tactical eller noe sånt. Ja, det ja. Hei. Hyggelig å møte deg. Hvor er egentlig sirkelen? Du får skit mye ammo, ja. Vet ikke om den pleier å være siste bak her, jeg tror ikke den er her nå. Åh, launchpad! Let's go! Luta du det huset? Nei, det gjorde du ikke. Åh, jo! Åh, det var dør der, ja. Men se på sirkelen, jeg vil bare ta den. Du, er grønn AR bedre enn Legendary Scar? Men jeg luter, ok? Åh, blå pumpe! Let's go! Vet du hva? Ha det, jetpack. Åh, hei, Marius. Håkon er jetpack her. Nei, jeg skal ikke ha jetpack. Nei, jeg vil kjøre. Kan jeg? Vær snill. Har du ikke? Ok, da sitter jeg.
Så treigt du skjønner, Håkon, da. Jeg veier bare 50 kilo. Og Big Shield. Håkon har Big Shield her. Jeg er kjempesterk. Skal du ha den Big Shielden, Håkon? Men du kan... Du får ikke fall damage, men... Oslig. Du! Det er butikken sin, så slapp av, ok? Det er ikke så ille. Har noen funnet en grønn tactical eller noe sånt? Håkon! Jeg chiller den rundt, hors! Jeg leter etter våpen! Kan du gå? Jeg ser ikke veien min! Håkon driver og tar! I ødesk! Håkon! Ok. Dæveren aldri den der shoppingkarten, eller? Come here, boy! Vi har sagt det, du har ikke nok kraft i benene da. Ja, vent da, jeg kan bare bruke launchpaden og stoppe deg. Hey, come here, boy! Hæ, gjør de? Nei, shield! Jeg har ikke... Se nå! Du, jeg kjører shoppingkarten opp til launchpaden din, så skal jeg se om jeg... Nokke meg selv. Oi! Det var ikke meningen. Nei, den falt ned. Vent, jeg streamer den nå. Det er galt, jeg streamer den nå. Vi er bare 9 stykker. Må hjelpe han. Hjelpe han. The fuck? Han der sugde, fuck han. Gratulerer med dagen, Håkon.
Hallo. Nei, jeg stikker jeg òg. Takk for at dere så på, folkens. Nå stopper jeg strømning. Ha det. Ha en fin kveld.